Da går vi over til kristendommen, og jeg inviterer da Jon Steinar Kjøllesdal til talerstolen. Tusen takk at jeg fikk komme hit også. Jeg har fått høre rapporter de siste tiden også fra Pakistan om ting som skjer av forfølgelse mot Ahmadiyya. Og veldig urovekkende, og det skjer også andre steder. Også med kristne i mange av de samme stedene. Aller først er vi i hvert fall enige om at vi skal ha respekt for hverandre, og det er fint å ha en sånn dag som denne. Og vi markerer at vi lytter til hverandre og har dialog, først og fremst. Og at det er en frihet til å tro det man selv er overbevist om. Så vi kunne snakket også om samfunnets situasjon, økonomi i krisetider. For eksempel sier Bibelen at vi skal ikke ta renter av en landsmann, når vi er inne på dette med renter. Om vi kunne få til et samfunn som var slik at økonomien ikke var drevet av profitt på den måten. Men jeg ville si litt om personlig økonomi her. Det gjelder jo oss nå, hva Bibelen sier om vår personlige økonomi. Og aller først så var vi inne på det også, at flere her, at kjærligheten til penger er roten til alt ondt. Når vi blir veldig drevet av grådighet eller av kjærlighet til penger, så skaper det mange problemer for oss. Det vet vi. Vi tar feil valg. Men at kjærligheten til Gud, der finnes det en frihet. Der finnes det en mulighet til å blomstre også i livet, selv om ikke det er pengene som driver oss. Så Guds kjærlighet er det viktigste, sier Bibelen. Og da er det første det at Gud også elsker oss, fordi han har skapt oss. Så vi tror at Gud har skapt hele jorden, og alle menneskene er skapt av Gud. Så alle menneskene er verdifulle for Gud. Det betyr at han bryr seg om oss og har omsorg for oss, at vi har det vi trenger. Så Jesus snakker mye om det, at vi ikke skal være bekymret for hva vi skal kle oss med, hva vi skal spise, fordi Gud vet at vi trenger alt dette. Jesus sier han er vår far. Han har omsorg for oss som vår skaper. Det betyr at vi kan be til Gud, og når vi har behov, og Jesus sier den som ber, den får. Det er spennende at han sier det. Jakob sier at dere har ikke fordi dere ikke ber. Så noen ganger så forsøker vi hardt i å løse våre problemer, men Gud inviterer oss til å søke ham også for våre vanskeligheter. Det kan vi gjøre også i krisetider. Det er ikke alltid det er lett, dette livet, men Gud kan også hjelpe oss gjennom vanskelighetene. Og i Israel er det en historie hvor det var tørke i landet, på tiden da Isak, en av Abrahams sønner, levde, så var det hungersnød, det var tørt det året, det var vanskelig å få korn. Men det står at Isak sådde korn likevel, og han høstet hundrefold. Han fikk mange ganger igjen det han sådde. Det var en god høst, selv om det var tørke i landet. Så det finnes mirakler nesten som Gud kan også gjøre når det er vanskelig økonomisk. Men Bibelen lærer også at vi, med det vi har, så kan vi gi. Vi er en del av svaret for andre mennesker. Vi vet det er tørke mange steder i verden i dag. Det er dårlig avling mange steder i dag. Og vi vet at vi som har, vi kan gi av det vi har fått. Og da sier altså Jesus at den som gir, den får. Så det er en velsignelse å gi. Det er en måte å forvalte økonomien vår på. Og jeg er sikker på, åndelig talt, så gjør det noe med oss når vi bryr oss om andre mennesker. Det var flere som har sagt her. At vi selv også får
legedom, vi blir helbredet når vi bryr oss om andre. Kanskje har vi sår, og kanskje har vi det vanskelig, men Gud kan velsigne, og Gud elsker en glad giver. Men det betyr også at det er frihet til å gi. Ikke av tvang, men med glede, fordi du har, kjenner Guds kjærlighet også i dette. Det er en historie om de første kristne, at noen begynte å selge det de hadde og ga til de fattige. Men det var noen som gjorde det for å bli sett av de andre. De hadde et annet motiv, bare for å bli populær. Men Peter, som var ledet menigheten i Jerusalem, sa at alt det du har, det kan du bruke som du vil. Du er fri til å bruke det, men du kan også gi det bort. Men det er frihet. Og da er det tredje jeg ville si, er at vi har et ansvar med livene våre. Så vi kan gjøre det vi vil. Vi kan gå bort fra Gud, vi kan kaste bort pengene våre hvis vi vil. Men en dag så skal vi ha regnskap også for Gud, for det livet vi har levd. Så det betyr at vi har fått ansvar for å bruke det vi har fått på en god måte. Ikke bare tenke på oss selv, men også tenke på andre. Og selvfølgelig, hvis du kan leve på en sånn måte at du ødelegger ditt eget liv også, med de valg du tar, så du har et ansvar for ditt eget liv. Og noen ender, Jesus forteller en historie, at det var en som kom i grisebingen til slutt, fordi han tok så mange feil valg. Men da også er det mulig å komme tilbake til Gud, sier Bibelen, og få tilgivelse. Så det er alltid håp på den måten. Men la oss si, vi i Norge er veldig velsignet, veldig heldige, som har mange ressurser egentlig. Kanskje vi får en jobb her, vi har økonomi. Så vi skal tenke på, hva gjør vi med pengene? Det er krisetider, men kan vi likevel våge å ta risikoen når det er usikre tider? Bibelen lærer oss om at den som tar risiko vil også kunne få lønn for sitt strev, eller den risikoen man tar. Så det å investere, det er en måte å forvalte det vi har fått på. Vi graver ikke bare ned de pengene vi har og håper at vi kan bevare det vi har fått, men vi ønsker å utvikle det og få mer ut av det som vi har fått. Derfor går vi på skole, vi tar utdanning, vi forsøker å lære nye ting, vi starter en bedrift og ansetter noen, og så videre. Det er med og gir utvikling for de rundt oss, og for oss selv og vår familie. Det er med å skape noen ting i samfunnet. Og det er veldig bra at vi ikke er passive, men at vi er aktive, selv om det er vanskelige tider økonomisk. Og så vet vi at Gud kan hjelpe oss, men det betyr ikke at vi skal legge oss på sofaen og håpe at han skal gjøre et mirakel, egentlig. Men den som sover skal, den som ikke vil arbeide, skal heller ikke spise, sier Paulus et sted. Altså, vi har fått krefter, vi har fått noen ting, og vi vil bruke de evnene vi har fått. Jeg kan være sånn noen gang. Jeg har lyst til å sove litt lenger på morgenen. Jeg liker å bare få sove litt til. Og det, noen ganger er det nødvendig. Men Bibelen sier da kommer fattigdommen fort. Hvis vi er for ofte, hvis vi alltid har en vane av å bare sove når det er høst. Når høsten kommer, så må vi arbeide og få inn grøden. Og noen ganger så kan vi være redde også. Sånn som det er nå, så er det frykt på gata. Vi er redde for at hvis vi tar sjansen, så kan vi mislykkes. Og det er også sant. Men vi er oppfordret til å være modige og ta ansvar
også på denne måten også skape arbeidsplasser. Og hvis du er arbeidsgiver, så har du også ansatte som du har ansvar for. Det er et stort ansvar for de som har en bedrift. De tenker kanskje på hvordan skal det gå med mine ansatte hvis jeg må si de opp, eller det er ikke nok økonomi. Men i alle fall, sørg for å gi en rettferdig lønn fordi du har ansatt. Vær en god arbeidsgiver, en som ikke er hard, men som hjelper mennesker til å finne løsninger når de har behov for det, for de jobber hos deg. Og selvfølgelig betale din skatt og toll til den som skal ha toll. At vi, alt det vi gjør kan vi stå til regnskap for på den dagen vi skal møte Gud. Og så hvis vi er arbeidstakere, så la oss være det som for Gud. Vi jobber for mennesker, men la oss gjøre det som for Herren, står det i Bibelen. At vi tenker at vi skal være lydige mot de som er våre sjefer. Ikke lure noen til side, ikke stjele selvfølgelig, men at vi gjør det beste vi kan, og også at vi det står noe om det ting at hvis du er tro i det som er lite, hvis du er trofast med det lille du har fått ansvar for, så får du mer ansvar etter hvert. Det er naturlig. Så vær trofast i det lille også nå, og så vil sjefen din ser at du er en god arbeider, og du får mer ansvar, og sikkert også mer lønn, fordi det følger ansvaret. Og den som er trofast mot noe som hører en annen til, kan også bli betrodd noe selv. Så kanskje jobber du i mange år for din far, eller for din onkel, eller for noen andre. Men en dag så får du selv mer ansvar, fordi du har vært så trofast så lenge. Så ikke gi opp, selv om det er krevende og noen ganger å ha en sjef. Så til slutt så vil jeg egentlig bare oppmuntre oss alle sammen til å sette vår lit til Gud også når det er krisetider. Gjøre godt mot alle, men Bibelen sier gi i alle fall 10% av det du tjener til menigheten og til enker og farløse spesielt, de som ikke har noen andre som bryr seg, som tar vare på dem, de som kanskje lever også i andre land nå, som har det enda tøffere enn oss, at vi alltid husker på de fattige. Og kanskje selv, som flere var inne på her, går ned i levestandard i den tiden, og heller på den måten gjør det mulig å fortsette å gi. Og så lover Bibelen det, at den som er på en måte plantet i Guds kjærlighet på denne måten, i Guds ord, blir ikke tørt. Det blir som et tre som ikke tørker. Altså det betyr at du har alltid rennende vann. Selv om det er tørt rundt deg, så kan du fortsatt ha friske blad og bære frukt, fordi du har røtter, ikke i kjærligheten til penger egentlig, men i kjærligheten til Gud, så har du noen ting å gi til den som trenger det. Takk for meg.